god kveld. Nå befinner jeg meg på Sæterstua stasjon. Og datoen i dag den 30. april i 2021. Nå det stolpejakt igjen, og kartet som skal tas i dag, det Sæterstua Eivarden. Dette kartet inneholder 20 stolper, hvorav 16 svarte og 4 røde. Årsaken til det at her går det rett opp, i hvert fall i starten. Så da tror jeg det bare å kjøre i gang. Tjoho! We'll be right back.
Hei sånn, da jeg tilbake på Sæterstua stasjon. Kartet Sæterstua Eivarden tatt. 20 nye stolper i boks. Kartet organisert sånn at det går en sti opp Liar, opp på topplatået. Og så det en runde oppe på topplatået, men den runden den går ned på baksida og så opp igjen. Så det blir en del høydemeter, 317 av dem totalt. Hele runden ble på 6 kilometer. Jeg hadde med meg en turkammerat i dag, og vi somlet ganske mye, og i tillegg traff vi på kjentfolk, så vi brukte over 2 timer. Men det ikke noe god referanse på hvor lang tid man bruker på den runden her. Det nok fint mulig å ta den på 1,5 time med rask gange. Noen tar nok enda kjøpere å tenke. Men det var en vanvittig fin tur. Bra vær og bra utsikt når man kommer på toppen. Da ser man Glomma og utover Nes og til Odalen. Så dette var det for i dag. Takk for nå.